Åra går. Ute i øydemarka holder det seg en trollelg som ingen hund og ingen skytter kan greie. Elgen går der ute mellom Redalsfjellet. Ikke som et vanlig jordisk dyr, men som et halvt legemlig, halvt åndeaktig vesen. Usårlig for bly, sjelden synlig for folkeøyne. Langbeinte karer har skrevet milevis etter trollelgen. Men sporet hans tar aldri noen ende. Når hundene har jagd ham, er det kommet hinkende og kvinkende attende. Og det er en svartskjegget kar de kaller Gaupa. Han og Bjørn, de følger elgspor fra synsrand til synsrand, fra prestegjeld til prestegjeld. Men når de treffer far etter trollelgen, da snur de. Å jage en ånd, det er som å jage en skugge. Åra går.